jeg har mye 20 måneder etter til det skal være. Og jeg tror i sambandet så man heldig at skulle man valgt en overrøyndan politiker, altså hva som finnes jo lenge at vi har til å se inn i tingene og så fremveis, og så er vi alle fatt vi. Og tror jeg har vi valgt at her har sett en røyndan politiker som har trykkbar røynder, og som har kjøtt vi har til å se inn i tingene, og som kanskje kan avrika nek og hauast tror jeg tror jeg er rettig og stort til veldig stavera. Og her i morsen, han har kanskje tatt politikere for som har trykkfast røynder av Øtlom. Han var alltid bøster for Tømsjønner og Bøyre i 1923. Eller i veldig 22, og så var vi i 23. Og til her i 45 år så gjerne, så han trykkfast røynder som burde politikere. Og her har vi som er borgarskjøret her i Tømsjønner kommune i 12 år. Og så gjerne her har vi som er nekker landspolitikken, vi flyger som ikke så han er en røntemøver som vi tror kan mekne oppgavene vel, og at styrerskøyet frem til velje er stort. Og anker helt det ganske at en møver som er tveier, så er det gammel, han ikke har nekker energi og kanskje utbrenter og så fremveis. Men du kjente jeg Heien, og jeg vet at Heien har at han er, jeg vet ikke at han er en 26 år er engine det. Ja, så er han 26 år engine det, og de fleste av hinne som sitter i næstøren om, så er det fasen her også en ekva orske og vilja til at orske er hentet som heien hever. Så han er ikke lagt æren inn på den verden som hatt. Og vi har i næstøren om de første årene haft en manning, her 25% har vært pensjonister. Og jeg må si at denne røntgen her, som jeg har haft i to i sterklig av år, og jeg må si at jeg er Paul Mikkelsen og Henrik Wall som har vært her, at orskan og viljen og kreativiteten i Kjøtheimen er jo ikke veldig mindre, helt og mer enn Kjøtheimen som er, og synd til Ingen, og Kjøtheimen er nok av samme sted. Så har vi fremveis med her 25% av landstorskampusjen som russelister, er en godt signal å sende, at Høyvassmann er fremme sin til Lars, så har vi samtidig bruk for øynene. Og jeg synes det avspekler at alle ansvarker i samfunnet noen myndene vi skal skippe til Vestøy. Så jeg er ferdig at ikke heiene hjertelig at lukke. Vi lukker høy til noen som ganske spørsmål om samfunnsmålet, og best og etter vi arbeider. Takk for det. Ja, så må vi holde for å si han. Det er så sett han. Takk for det. Det er Martin Sønker.